Hei alle sammen, mitt navn Jegge Bjørnson, og på min høyre flanke så har jeg med meg Magni. Og i dag så skal vi se på hvordan vi sammenligner to dikt, noe som en viktig del av pensum i norsk. Oppgaven dere skal gjøre i dag skal dere gjøre i grupper. Dere finner de to diktene dere skal sammenligne i oppgavemappa på Teams. Husk at når dere skal besvare en sammenligningsoppgave, må dere vise god forståelse av tema, men ikke minst, dere må vise hvordan virkemidlene fremhever tema. Første dere må finne ut, det hva handler diktene om. Dere må finne et motiv, dere må finne et tema, men det kanskje det viktigste, så må dere finne likheter og forskjeller med de to diktene. Begge diktene har likheter, begge diktene har forskjeller. Hvordan kommer dette fram? Når dere ferdig med dette, så skal vi begynne med virkemiddeljakten. Dere skal identifisere de mest vanlige språklige virkemidlene som brukt i diktene, og bruk riktige fagbegreper når dere beskriver dem for resten av klassen. Husk at virkemidler en svært viktig del av denne oppgaven. Av virkemidler dere skal finne, så finner dere kanskje allegorier, allusjoner, ironi eller sarkasme. Kanskje finner dere kontraster, dere kan finne kanskje beskjeling, metonomi, symboler, sammenligninger, metaforer eller kanskje klisjeer. Det viktig at dere prøver å finne så mange av de som overhovedet mulig. Når dere ferdig med å skrive ned de virkemidlene dere finner i de to diktene, det på tide å nærlese diktene nøye. Kanskje skal dere dele opp i to, at to tar et dikt og to tar et annet dikt. Prøv nå å legge merke til hvordan virkemidlene med på å fremheve tematikken i diktene. Dette skal dere ta med i analysen. Det dere skal gjøre å sette diktene i litteraturhistorisk kontekst. Det finnes en rekke modernistiske trekk som vanlig å benytte seg av i den perioden vi kaller modernisme. Det deres oppgave å finne hvilke trekk i hvilke dikt. Nå, når dere ferdig med analysen, så har dere kun igjen å lage en liten presentasjon. Vi skal presentere dette muntlig på Teams, så dere behøver bare å lage en PowerPoint med nøkkelord om hva dere skal si. Vi skal presentere etter påsken her på Teams. Lykke til!